Havvind har vært et mye omtalt tema så langt i 2022. Også her blir det jo avgjørende å ta hensyn til omgivelsene. Og fiskeri er jo en av de interessene som blir påvirket når det skal bygges ut havvind. Velkommen til leder i Norges Fiskarlag, Kåre Heggebø. Takk for det. Og takk for at Fiskarlaget blir invitert for å være med og få delta i disse veldig viktige diskusjonene som går på antagelig vår tids viktigste tema. Vi fikk som overskrift «Hvordan bygge havvind». Vi har ganske høye tanker om oss selv i Fiskarlaget, men akkurat hvordan vi skal bygge, det er ikke vår primærkunnskap, men hvor hen? Der har vi, mener vi, har både kompetanse og sterke synspunkter. Fiskerne har som grunnholdning å være positivt innstilt til andre næringer. Dette gjelder også for havvindnæringen. Forutsetningen er at utbyggingen av vindkraftverk ikke må ødelegge for havmiljøet, for gyte, oppvekstområder og for selve utøvelsen av fisket. Utbygging av vindkraft i våre havområder vil kunne bidra til å dekke Norges og Europas energibehov. Men vi må allikevel evne å løse både energikrisen og samtidig ta vare på våre eksisterende grønne næringer. Etter vår oppfatning så bør vi alle være enige i at det verken vil være miljøvennlig, klimavennlig eller økonomisk rasjonelt å bygge ut vindkraft der hvor dette går utover etablert, lønnsom og klimavennlig høsting av sjømat. Landsstyret i Norges Fiskarlag sa i februar i år nei til åpning av flere områder for vindkraft til havs, inntil hensynet til fiskeri og fiskebestander blir tatt tilstrekkelig hensyn til i prosessene. Vi opplever nå å bli veldig mye bedre hørt i forhold til disse punktene. For vår del er det særlig viktig at også regjeringen nå har slått fast at vindkraftverk ikke skal bygges ut i viktige gyte- eller oppvekstområder. Fiskerne opplever nå en sterk og økende konkurranse om sjøareal. Ikke minst som følge av et stort press for å bygge vindkraftverk til havs, særlig i Nordsjøen. Vindkraftverk, både de som står faste på botten eller de som skal være flytende turbiner med dagens teknologi, har inntil nå blitt omsøkt på relativt grunt vann. Slike grunne områder er i de aller fleste tilfellene sammenfallende med våre aller beste fiskebanker og gyteområder. Disse områdene kan vanskelig flyttes og må derfor ivaretas, og det må skje tidlig i prosessene. Vi forutsetter derfor at all etablering av vindkraftverk til havs må skje i nært samspill med fiskerinæringen. Det i samsvar med Stortingets forutsetning da havenergiloven ble vedtatt om at, jeg siterer, det er avgjørende at en satsing på havenergi lar seg forene med god sameksistens med fiskeriinteressene. Dette prinsippet må også legge til grunn for all utbygging av havvind, også når vindkraftverk bygges ut etter petroleumslovens bestemmelser. Vi minner i denne sammenheng også om at fiskerinæringen jo er en sentral historisk forutsetning for at Norge i dag har råderett og dermed mulighet til å drive annen næring i et sjøareal som er tilsvarer mer enn 6 ganger Norges landareal. Fiskarlaget har gjennom mange år nå vært i dialog med både myndigheter, mulige
utbyggere og vindkraftnæringens organisasjoner. Erfaringene med dette har vært noe varierende, for å si det sånn. I flere prosjekt og prosesser har vi opplevd at fiskerinæringens innspill ikke har blitt konkret vurdert eller hensyntatt. Fiskarlaget har allikevel godtatt utbygging av vindkraft på Utsira Nord og i sørlige Nordsjø 2. Og for så vidt også på Ekofisk Vind, selv om det er et lite felt. Det er under forutsetning av god sameksistens og ivaretakelse av de gytefeltene som også er innforbi i disse områdene. En annen helt grunnleggende forutsetning er at det legges vekt på arealeffektivitet. At en utnytter arealet maksimalt der en først blir enige om å legge arealet ut for vindkraft, mener vi er helt essensielt. Og så må sameksistensen må være reell. Det er ikke nok at vi har møter og gode ønsker. Men her opplever vi nå større forståelse, og vi har god dialog med de fleste aktørene. Vi har de siste 2-3 årene hatt 70-80 møter med 10-12 forskjellige konsortier som står for, som skal drive med i denne bransjen. Og Fiskarlaget deltar også i samarbeidsforumet til Olje- og energidepartementet, og en egen sameksistensgruppe Offshore Norge har opprettet i samarbeid med oss. Vi konstaterer at regjeringen ønsker å bygge ut 30 gigawatt havvind i våre farvann. Og jeg sier gigawatt og ikke 30 000 som sa olje- og energiministeren. Innen 2040. Det tilsvarer 340 Hywind-Tampen kraftverk. Både vindkraftselskap, vindkraftorganisasjoner og flere forskningsmiljø har i denne sammenheng slått fast at det er tilstrekkelig med et areal på rundt 5000 kvadratkilometer for å få installert 30 gigawatt vindkraft til havs. Vi konstaterer også at mange politikere og Olje- og energidepartementet har lagt tilsvarende tall til grunn for arealeffektivitet. Dersom vindkraftbransjen selv har gitt nå rett informasjon om arealbehovet, så vil konfliktene med fiskerinæringen derfor kunne bli forholdsvis små. Og vi har god mulighet til å få til god sameksistens, selv i Nordsjøen. I den siste tida så har det imidlertid kommet nye signal fra regjeringen om at det skal finnes frem til nye områder for utbygging av vindkraftverk til havs som langt overstiger dette. Nærmere 15 000 kvadratkilometer. Det er altså i tillegg til de store områdene som allerede åpner. Si området som bygges ut med vindkraftverk i åpent hav ikke lenger kan brukes til fiskeri, det har senest Fiskeridirektoratet fastslått, kan dette bli et alvorlig problem for vår næring. Selv om de nye vindkraftområdene som NVE skal identifisere, kanskje kun vil være bruttoområdet som skal utredes videre, så vil det ikke være mulig å bygge ut i et sånt omfang på de grunne områdene i Nordsjøen. Vindkraftverket må i så fall på djupere vann, over Norskerenna eller i Norskehavet, godt på utsiden av sokkelkanten. Vi konstaterer at kunnskapsgrunnlaget om effekter av vindkraftutbygging på fiskeri og på marint miljø i norske farvatten fortsatt er mangelfull. Vindkraftanlegg fører til vedvarende støy under vatten, noe som kan påvirke vandring og gyteadferd negativt.
ikke minst for pelagiske arter som sild og makrell. Vi registrerer også at elektromagnetisk stråling fra kabler kan være problematisk for krepsedyr og fiskeyngel. Fiskere i andre land, blant annet i Skottland, viser til at de har erfart at vindkraftverk kan ha stor skremmeeffekt på disse fiskebestandene. Vi mener at dette må undersøkes nærmere. Vindkraftverk til havs endrer også på strømforholdet og produksjonen i havet, noe som igjen kan påvirke gyteområdet for mange arter negativt. Dette må også undersøkes og avklares. Ellers så er det i denne sammenheng positivt at regjeringen nå foreslår å sette av midler til å innhente bedre kunnskap om dette. I første omgang 10 millioner kroner i revidert statsbudsjett, og så kommer det mer. Også Forskningsrådet har nylig finansiert et prosjekt som skal øke kunnskapen om effekter av vindkraftverk på pelagiske bestander. Vi forutsetter til slutt at de åpne områdene for havvind kartlegges på beste måte gjennom Mariano-programmet, som også omfatter biologiske undersøkelser. Da vil viktige gytefelt, fiskeområder, marine naturtyper bli godt kartlagt, slik at også disse verdiene kan tas tilstrekkelig hensyn til dersom det åpnes for vindkraftutbygging. Takk for meg.